Byggingen av deltakerlandsbyen for ungdoms-OL i Lillehammer er nå for alvor i gang. Skiskytere ved Norges toppidrettsgymnas fikk det ærefulle oppdraget å bringe grunnsteinen til byggeplassen. Her hvor vi står nå skal altså etter hvert studenter og deltakere under ungdoms-OL i 2016 bo. Det kommer til å bli flotte boliger, 360 i tallet, fordelt over fire bygg. Ja, da slipper jeg. Den høytidelige grunnsteinsnedleggelsen ble utført av en elev ved Norges toppidrettsgymnas og en student ved Høgskolen i Lillehammer. Nei, det betyr jo utrolig mye for veldig mange kommende idrettstalenter utover. Det er klart at når det her kommer opp, så vil jo det være et fantastisk tilbud til ganske mange elever og store idrettstalenter, eller i hvert fall kommende talenter opp gjennom året. Denne deltakerlandsbyen er utrolig viktig fordi den er en synlig arv etter ungdoms-OL, og den er med å utvikle Lillehammer som by, både ved at den har de to elementene som Lillehammer er tufta på, utdanning og idrett, som her ved denne deltakerlandsbyen samles. Deltakerlandsbyen og studentboligene skal stå ferdig høsten 2015.